Kennard. En. To. Kjør. Da er vi i gang med dagens panel. Dermed en kort galopp for to lille søster. Det er en Hage Euforia som har føringen ut fra start. Sto alene på strek fra 40 meter tillegg da nummer to lille søster. Ettersom tre Napoleon der som hadde 100 meter tillegg. Så et stykke tilbake til fire Hubbe og fem Tarkan som har stått på 140 meter tillegg. Går ned mot stallsvingen for første gang da med en HG Euforia i føring. En par lengder foran to lille søster. Etter en 30 meter til tre Napoleon da, som har nye 30 til fire Hubbe og fem Tarka. En HG Euforia får opp til seg to lille søster som trykker litt gjennom første sving. Et par lengder til tre Napoleon der. En 20 meter da til fire Hubbe som følges av fem Tarka. Ja, det var oppløp for første gang, så er det to lille søster som overtar føringen fra en Hage Euforia. Ute i banen så kommer tre Napoleon der. Utrygg på den et slags annen utvendig for fire Hubbe. Avslutter feltet over fem Tarkan, og vi går mot passering rundt igjen til mål. Tre Napoleon der overtar så føringen med fire Hubbe nærmest. Deretter to lille søster utvendig den fem Tarkan avslutter gjør i en HG Euforia. En HG Euforia som slår på en kort galopp. Her er tre Napoleon der da med fire Hubbe på utsiden. I ledryggen to lille søster utvendig den fem Tarkan avslutter gjør igjen HG Euforia. Ute da på siste bortre langside med tre Napoleon der i føring foran fire Hubbe. Tredje hesten er fem Tarkan etter to lille søster igjen HG Euforia. Midt på siste bortre langside da med tre Napoleon der i føring, halvt utvendig fire Hubbe. I ledryggen fem Tarkan galopperer tre Napoleon der kort. Her er det fire Hubbe som overtar føringen med 500 meter igjen av løpet. Ned mot siste sving, fire Hubbe i føringen, har en par lengder til tre Napoleon der i rygg på den fem Tarkan, så et stykke til to lille søster, enda lenger til en HG Euforia. Fire Hubbe og Rakel Krapsetta i føring når vi svinger inn mot oppløp. Inn på oppløp med fire Hubbe i føring, en par lengder foran tre Napoleon der, deretter fem Tarkan, et stykke til to lille søster i en HG Euforia. Det er fire Hubbe som stikker unna nedover oppløpet, har fått en 10-15 meter nå til tre Napoleon der. En par lengder bak den da, fem Tarkan. Ser ut til å gå mot en grei seier for fire Hubbe og Rakel Krabset her i dagens andre paneløp. Fire Hubbe som tar hjem seieren foran tre Napoleon der, tredje til fem Tarka. Da var paneløp to i mål, og det er cirka 33 minutter til første løp og frist for innlevering av V4.
Vinner av ponnyløp 2, nummer 4, Hubbe. Kunnskap av Rakel Krabseth, som også eier hesten. Kilometer til 2,006. Kveldens andre ponnyløp ble vunnet av Hubbe og Rakel Krabseth. Gratulerer. Tusen takk. I dag hadde du ikke så mye tillegg. Det ble et jevnt felt, og du tok over teten i siste sving. Kan du fortelle om løpet fra start til mål? Jeg fikk beskjed før i løpet om at jeg måtte ta det rolig fra start, men jeg tenkte at jeg måtte bare kjøre hele veien for å prøve å ta igjen den fremstanden. I hvert fall Napoleon da, for han har visst noen løp nå at han er i form. Når er neste oppgave for Hubbe? 3. desember, tror jeg. Gratulerer så mye. Tusen takk.